Mosjø og Omegn Golfklubb ønsker nye medlemmer og gjester fra hele landet velkommen til klubben ved Ulefoss I hjertet av Telemark. Ulefoss en av de eldste industristadene I landet og også kjent som inngangsporten til Telemarkskanalen. Golfbanen ved Ulefoss ligger bare 20 minutter fra Sommerland I Bø og har blitt et populært reisemål for hele familien. Her ser dere hål nummer 2, og 18-hålsbanen Nordsjø og Omegn Golfklubb over 6000 meter lang fra hvit tid, og en både morosam og krevende bane, men den også kjent I tillegg for å ha svært varierte golfhål. Banen ligger ved og har fått navn av Nordsjø, innsjøen midt I Telemark. Uendelig vakkert. Mange som har blitt betatt både av utsikt og av banen I landskapet. Dette hål nummer 7, det vanskeligste hålet på banen. Her det viktig å få lagt utslaget godt ut, fram på kanten. Før innspill inn mot grinen på andre siden av vattnet. Nordsjø Golfklubb har lagt til rette for firmaarrangement og turneringer og samarbeider godt med hotell- og overnattingsbedriftene I området, og der det mange av. Her har det muligheter gjennom Nordsjø Golfklubb til å få skreddersydd pakker som også har med både sommerlandbilletter, overnatting og greenfee til denne banen. Hål nummer 10 en dogleg venstre par 5 med en svært undulert grin. Banen har to signaturhål, to par 3 hål, og dette hål nummer 11, uendelig vakkert ned ved Nordsjø, og et krevende par 3 hål på over 180 meter fra herretid. Men som du ser, nedslagsområdet ikke så lite når en kommer ned. Det ser bare så lite ut fra tiboksen. Det lett å få utslag på Nordsjøbanen, for klubben har god plass til nye medlemmer. Så kanskje du velger å bli en av de nye medlemmene I klubben? Med dette vakre bildet med Lifjell I bakgrunnen, så ser du nærheten til Sommerland. Sommerland ligger ved foten av Lifjell I bakgrunnen. Men Nordsjø krinser banen. Dette hål nummer 14. Det andre signaturhålet til Nordsjøbanen hål nummer 15. Også et par 3 hål. Noen har kalt det for frimerkehålet, for grinen ikke så stor. Men som du ser, så det ikke så langt fram, 121 meter fra gul tid. Et av de mest spesielle golfhåla I Norge. Thank you.
Den første og den siste delen av golfbanen ligger rundt garn som har gitt grunn til golfbanen, og her ligger både klubbhus, kafé og proshop. Treningsanlegget har en egen sekshålsbane for ferske spillere, og headpro Mathias Andreasson legger opp kurs både for ferske og trena golfere. Så velkommen til Norsjø og Omegn Golfklubb.